kjøre fra London til Mongolia i biler som absolutt ikke er laget for den type tur. Du henger på det, fyr! Galskap satt i system. Kjempe på episke steder. Det er om å gjøre å ha den feteste reisen. Er det mulig? Usbekistan har siden oldtiden vært et viktig knutepunkt i Sentral-Asia. Landet var også en viktig del av Silkeveien, noe flere av byene i landet bærer preg av. For min egen del har jeg nå funnet min lille boble. Man tenker ikke så mye på hjem eller venner, familie. Det har egentlig ingenting å si nå lenger, hvor lang tid vi bruker. Vi bare koser oss. Det er det vi gjør. Vi bare koser oss. Den naturlige ferskvannskilden i Nurata er et av de eldste og mest kjente landemerkene i Usbekistan. Den hellige, underjordiske elven skal visstnok, ifølge islam, ha blitt sendt av skaperen selv. Kilden tiltrekker seg pilegrimer fra hele verden, og det sies at kildevannet har en helbredende effekt. Nå er ikke jeg noen historiker, men så vidt jeg har forstått, så var det en eller annen slektning av profeten Mohammed, som var en stor islamsk leder i hvert fall, som førte folket sitt gjennom denne her gudsforlatte ørken. Like idiotisk som vi er, så manglet han også vann til disse folkene, så de tørset jo igjen. Og da tok han staven sin, hvis det er lov å si, og skylte han ned i bakken her. Og så sprang det frem med en kilde med deilig, deilig vann. Dette her er faktisk et av de viktigste pilgrimsstedene for muslimene. Ja, ok. Nå får du servert hellig vann fra kilden. Stemmer det. Sibbe. Ok, ta en slurk vann. Det er det beste vannet. Jeg merker at det der gjør bra for deg. Det der trenger kroppen. Masse av. Her står de og pruter, vet du. Kanskje vi skal ha noe vi også. Jeg er en liten hattekis. Kler deg jo. Gjør det? Det gjør det. Den tar jeg. Nei, går det greit med dollar? Da må jeg finne meg et speil, så jeg vet om dere har lurt meg eller ikke. Så tok vi strake veien til Samarkand, en av de legendariske byene på den gamle Silkeveien. Det smaller noe jævlig. Hva var det veien, gitt? Du kommer ikke å sverre fra deg. Kommer oss noen steder. Litt frisk i gasspedalen, for han holdt en ganske radig fart en periode der. Lars kjørte nok litt hardt en periode. Men vi punkterte ikke da. Ja, det er for det. Det så stygt ut. Det så steinstygt ut, faktisk. Drivaksjen og alt er for skjev der nå. Tok det kanskje 2 minutter før en eller annen lokal helt var på plass. Jeg tror de skjønner at denne bilen må på verksted. Ja, men om det er Mechanic shop. Det var ikke så vanskelig å forklare feilen, det var jo bare pek egentlig, så skjønte de jo selv hva skaden var for noe. Salam alaikum. Han der var bare liten, jeg så ikke inn i bilen, men... Så han satt på kneet, faktisk. Ja. Nå er dere stygge. Ja, vi var det unnskyld. Jeg synes dette er litt gøy. Up, more. Ja, vi er så heldige også, vet du. Første bilen som kommer, stopper. En eller annen liten gud som har peiling på... Jeg vet ikke om han har peiling på bil, men det kan jo se sånn ut. Kan mye mer med bil enn vi kan i hvert fall selv som. Salam alaikum. Stoppet vi en hel landsby, eller det ble plutselig folksomt?
Salam alaikum. English. German, no? No German. Og busser stoppet med folk, taxier med folk, og de passasjerene måtte bare vente, stakkars. It is beer. It's beer. It's a beer. You need that. No strong. Oh, there's no power here. Yes. Oh, that's bad. That is problem. There's a problem. Okay, because we need to weld, yeah? Bzz, bzz. Yeah, Yeah, no. yeah. It is problem. It's big problem here. På et tidspunkt så var det sikkert 10 stykker rundt bilen vår som alle sammen jobbet for å fikse dekket. Jeg synes det er litt utrolig at de klarer å få til så mye med så lite. De hadde en skrutrekker og et par skiftnøkler, så lånte de litt verktøy til oss. Men i Norge så har mest sannsynlig bilen blitt tauet til et verksted som da kanskje ikke har hatt time før i neste uke. Vi har knekt, da, jeg vet ikke hva det heter for noe, men et eller annet som holder dekket på plass i hvert fall. Da. Denne her. Den her, og det står igjen en del i bilen som er helt ferdig. Jeg vil jo tro at det de holder på med nå er å prøve å skru den ut, sånn at Ja, den får feste her. sånn at den kan sveises. Så kan den bare... Selv om jeg er skyldig at den her ufrivillige pausen og stoppen og havariet, så litt artig lell. Litt artig. Litt. Det var jo mye venting. Veikantfest, det er det beste. Nå har gutta faktisk fikset det som var ødelagt. Og fått på dekket. I Uzbekistan så sveiser de en ny hjulstilling. Ingen problem. 300 000 for alt sammen. Ja. Og så deler du ved utkjør. Ok? Ja. Ja, men det er fint. De største saddel de har, det er 1000 som. 1000 som er ingenting. Du får ingenting på 1000 som. Sånn. Så Nei, du. alle går rundt med sånne sinnssyke bunker med penger. Bye, my friends. Thank you. Ja, rolig. Men det de sa til oss nå, da, det er at dette her er jo Det er ad hoc. Det er jævlig. Oi, ja vel. Wait. Hæ? Var det bare hål? Ja, det var bare hål. Å, søkke, det var litt for mye systematisk lyd, kjente jeg det. Bare å holde et jævlig slow tempo nå til som man kan. Fordi at det opplegget her er jo ad hoc. Det kommer ikke til å holde til Mongolia. Så I morgen så blir det rett og slett en fiksedag I Samarkand. Da var det egentlig å finne et verksted fortest mulig. Ja, det var en her som knakk. Problem, kjære problem. Oi, Problem. den har flasket. Det her lyden vi har hørt, den der. Jeg har ikke skrudd fast en gang. Problem. Problem. Ja, men greit. Ja, men da er jeg enig. Jeg er helt enig. Det så ikke bra ut. Men det kom også hit, da. Sier han at bil er en forbannet vits. Bør du bare skrote hele greien. Mens bilen var på verksted, så tok vi oss en tur rundt I Samarkand, som kanskje er den best bevarte byen langs Silkeveien. Samarkand hadde en sentral posisjon langs Silkeveien, og er en av de eldste bebodde byene I hele Sentral-Asia. I Samarkand ble det utvekslet både metaller, krydder og klær, og byen ble ofte besøkt av kongelige fra både øst og vest. Den har I mange århundre blitt beskrevet som den vakreste byen I verden. Med enestående arkitektur er denne byen en helt unik smeltedigel mellom øst og vest. Men mongolerne kom selvsagt og plyndret hele byen I år 1220 bak verdenslederen Genghis Khan. Hello, sir. How are you? How's the car? Is it good? Good. Å, det liker jeg. Det er perfekt. Good. Ja, kjempebra. And this one?
Ja, Stageren bytta. How much? Ja, nå har den noe gjære, vet du. 140 dollar. Det var dyrt. Ganske dyrt, det. Skitt det, kjør på. Vi blir så lurt. Ja, vi blir så jævlig. vi blir høsla hver gang, vi. Men det er bare godta. 20, 140. Yes. Det er fint. Ja. Fra Samarkand så gikk jo da veien mot Tadsjikistan. Starten på vår vei gjennom Pamir Highway. Pamir Highway er jo en gammel vei som går gjennom fjellene i Tadsjikistan. Og den veien ligger på grensa mot Afghanistan. Og det er stupbratt og flere hundre meter rett ned. Naturen her, den tror jeg det er få steder i verden du kan oppleve. I Pamir så var vi så heldige å få slå følge med to nydelige britter, Pav og Reggie. De har en firehjulstrekk, og det tenkte vi kanskje kunne komme godt med i fjellene der hvis vi nå skulle stå fast, sette oss fast, ikke komme oss opp en bakke. Og det er jo to herlige fyrer som bare strør om seg da, med positivitet og herlig energi. Ja, det er nydelig. Det er helt nydelig. For 5 måneder siden så var Pamir stengt på grunn av terror. Det var Taliban som drev og laget kvalm oppe i fjellene der. Så det var noe skuddveksling og noen som ble drept. Så det var jo under planlegging av den turen her, så var jo det en av de sånn utrygge punktene på lista vår, fordi at vi ikke visste om den veien ville åpne igjen da. M41, bedre kjent som Pamir Highway, er en veistrekning som har blitt benyttet i tusenvis av år, og var selve ryggraden i Silkeveien. Veien er kjent for å være enormt krevende, og er den nest høyestliggende fartsåren i verden, med høyeste fjellpass på respektable 4655 meter. Store deler av veien er helt uten asfalt, og dette kan by på noen utfordringer for en liten bybil. Er det et sted du ikke vil at bilen skal bryte sammen, så er det i Pamirfjellene. Her kan det gå dagesvis mellom forbipasserende, og hjelpen desto lengre unna. Oi! Da har Lars klart det igjen da. Vi henger på en forskaling. Ikke så kraftig smell akkurat, men det ser jo ganske overkommelig ut. Klar, Lars? Her er plastikken. Flaks i dag også. Prøv å kjøre litt roligere da. Det er litt rart å bruke så lang tid i en bil, fordi at man ser veldig mye fra baksetet. Det finnes ikke tid til å gå ut og utforske. Selv om vi har sett veldig mye av verden fra bilsetet, så har man fortsatt sett mye av verden. Pamir Highway, den har jo en masse utfordringer. Det ene er jo at på 4500 meters høyde så vil den stakkars 1,2 literen vi har få redusert hestekreftene betraktelig. Fra 65 hester så vil vi kanskje ende opp med 30-40. Da virker det som at det har vært et lite ras på veien. Så vi kommer ikke oss forbi denne passasjen. Og veien her, den er smal, det passer bare én bil i bredda. Bilsjåføren var ikke så hyggen på at vi skulle filme giganttabben hans.
Burde du campe her I kveld, da? Jeg tror ikke vi rekker lys hvis ikke vi bare camper her. Det var kjempespott det her, da. Jeg hadde sett for meg at det skulle bli annerledes å være borte fra alle kjente og kjære og jobb og hjem i Norge. Det jo et race av en tur, og det vi opplever så mye hele tiden, at du rekker nesten ikke å tenke hjem en gang, for det så mye å kjøre til, det så mye å se, det så mye å gjøre. Du holder hodet opptatt. Jeg unner flere å kunne dra på en sånn reise som det vi på. This trip and drive so far through these countries has just been an amazing experience. The thing about the rally is, whenever you fly somewhere, you fly to a hub and you can take a bus or you can take a train or you can take another flight, but you're always on this web of tourism. When you drive straight across the country, you don't have the same kind of limits. You're not in the same kind of places. Your places will be like... You're well off the beaten path. When you go into these tourist places, you will not see the real country. Everyone speaks English and you have like Starbucks and McDonald's on every corner. But here, this is the real traveling. Det litt godt også å kjenne at du ikke tenker på de samme tingene som du gjør hver dag ellers I løpet av året. Men at du får en liten avveksling I tankerekka og bryter opp med noe helt annet. Ja, det var ikke. Startet med litt koppvask, pakking, rydding, og nå vi klar for å kjøre videre på Pamirvei. Tankprayman. Langt å kjøre på skikkelige drittveier. Der har vi Sunderen. Sunderen. Oi, så der ligger litt av lastebilen under der. Ja, oi. Magasin. Hello. Ja, det her var lokaleste butikken jeg har vært på I hvert fall. Slår lokalbutikken I bygda der jeg kommer fra I hvert fall. Te. Og sjokolade. Og så noen tørre kjeks og skyllene ned med. Så nå vi på vei opp her til Koitesek-pass. For 4271. Hvor langt det der nå? Her, kanskje. 126 pluss 130, 250, 25 mil. Det må jo være gjennomførbart, men det kommer jo an på veiene, så klart. Og det mange år siden jeg har vært ute og reist, og jeg har falt ganske fort inn I det der A4-livet. Og den turen har gitt meg den nye livsgnisten. Gleden av å bare få oppleve verden, den så stor at jeg tror du nesten må oppleve det selv på den måten her for å kunne skjønne det. Det kan ikke beskrives. Vi rekker nesten ikke å sortere tankene. Hver dag et nytt eventyr, og vi opplever så mye at vi glemmer ting som har skjedd 3 dager siden. Det er oss noe alvorlige høydemeter, gutta. Ja, vi på 3008. Vi skal nå opp på I hvert fall 4-2 nå på neste passet her om et par kilometer. Men jeg må si at bilen tåler høyden overraskende bra. Jeg tror det fordi at det en god del kjølig her oppe. Så det tror jeg tror det går litt sånn opp I opp. Jeg hadde en dag der jeg kjørte
fra soloppgang til solnedgang. Og det er nok den gøyeste bilturen jeg har hatt i hele mitt liv. Det var så humpete og så gøy. Man lærte etter hvert å lese veien. Man visste hva som kom. Det var som å kjøre denne Vario-banen på Mario Kart. Skulle ta igjen tapt 10. Det begynte å gå ganske fort. Så smalt det noe jævlig, og da mistet han clutchen. Og da fikk vi ikke satt bilen i gir. Nå går det ikke så fort lenger. Det gikk jævlig fort en periode. Det gikk litt for fort en periode. Jeg vil ikke si litt for fort. Jeg vil si akkurat passe for vår tidsplan. Men det funker andre giret nå? Nei, det er ingen av girene som funker sånn ordentlig. Hadde jeg gjort det igjen? Garantert ja. Definitivt ja. Det var så jævlig fett. Da skal vi hoppe noe dyttet samtidig. 4000 meters høyde midt i Pamir uten clutch. Det er sånt man drømmer om, vet du. Jeg tror det er for høyt til å stoppe oss. Så det er noen god idé. Å, fy faen. Jeg tror vi venter her til noen prøver. Det er kanskje det minst gunstige stedet å få noe med bilen. Vi har revers, og vi har da første giret, ser det ut som. Men ett gir funker. Hva har vi slått løs da? Er det akslingen som ikke vil inn da, på giret? Motorstopp på 4.3 er nok ikke noe som jeg vil anbefale. Det er ikke bare å ringe NAF i Pamir, for å si det sånn. We have some problems. We hit a bump and none of our gears are working now. And we need to get to the nearest city, Murghab. Are you going there? Yes. You are? Yes. Could you be helpful and tell us there? Yes. Nei, det her var for jækla bra timing, altså. Vi kunne ha blitt stående her resten av kvelden. Heldig med den. Det var fullt selvtrykk ut på, men jeg følte ikke at det var... Jeg kunne gjort noe annerledes på en måte, uten det med gir-greier. Jeg var så klar over at det ikke var så kunne gire i røffe greier. Det er greit. Kladen er skjedd, nå fikser vi det. Så kjører vi videre. Ja. Jeg tror egentlig ikke noen var bekymret i det hele tatt. Folk hjelper oss uansett hvor vi er. Vi ble tauet til Murghab. Hei, problem. Og der traff vi en mekaniker. Ja, clutch. Clutch broken. Ja. Nå demonterer alt. Det er alt går fra hverandre. Clutchen, den var blodsvidd. De sier at clutchen er ødelagt, og at de kun har clutch til russiske biler her. Clutchen var pulverisert. Når han plukket den løs og viste den til oss, så vi at det var jo ingenting igjen. Det var jo bare støv igjen av den clutchen der. Å få tak i en clutch til en Skoda Fabia oppi den mest forlatte byen i hele Pamir, den sannsynligheten er ganske liten, egentlig. Enten så må vi få skippa en clutch fra Europa. Men så sa han jo bare, OK, no problem, tomorrow, 9:00, da skal man være ferdig. OK. Vi har et par timer å slå ihjel, så vi har fått tak i sultan her nå. Og en liten fugl har nemlig visket meg i øret at noen av de beste rubinforekomstene i hele verden ligger rett i de fjærene baki her. Kan jeg få et slips? Nei, slips? Ja. Du får slips. Nei, men jeg vil ha et sånt slips. Hvis du finner bedre sted. Ja. Det er så god stemning, vet du. Slipset går rett rundt hodet. Tajikistan er det beste landet i verden for å finne rubiner.
Kyrre hadde jo forberedt seg hardt denne her rubinjakten sin. Han hadde jo kart og noen GPS-plottinger og det vaskefatet med spaden og så var det sånne reagensrør da, for å legge stein på hvis han nå fant noen stein. Ja, det blir gøy og spennende. Så kan vi finne, men innerst inn så har vi ikke trodd på Kyrre at han skulle vaske og finne noen rubiner. Det er ikke mange som finner rubiner på denne måten lenger. Men i mangel på maskinkraft og nymotens metode, så søker vi lykken på gamlemåten. Det ser ut som at prinsippet skal funke i hvert fall. Det er noen tunge mineraler som ligger igjen her. Hvis han skulle finne en stein oppi der, hvorfor skulle ikke da samtlige andre i verden reise dit for å finne det samme? Han holdt på kanskje 1 time, 2 timer. Superklasse fyr. Kødder du med meg? Se! Det får være rå. Det var svær som et uvær. Jo. Hva igjen når vi kommer til bilen? Perfekt en ring her da. Jeg aner ikke hva de ser verdt. Sikkert ingenting, jeg vet ikke. Aner ikke, men den er rød. Det er det som er viktig. Rubinjakta, gutta! Fy faen! Det er så herlig. Nei, nå fer vi. Murghab er den største byen i Pamirfjellene og har ca. 4000 innbyggere. Murghab var aldri tiltenkt å huse fastboende, grunnet de ekstreme værforholdene byen møter på 3650 meter. Her bor de lokale et enkelt liv og har akkurat det de trenger for å overleve. Men ikke mye mer. Jeg var litt usikker på om han hadde klart å fikse den kløtsjen vår. Lager en ny kløtsj, faktisk. Og så har du den her tilpasset. Ja, ikke sant? Den der. Ja. Og så på andre siden. Ja, så har du tiktika, ja. Det er tiktika. Ja. Ja, men det er bra. De lager en ny kløtsj. Ja, men Mette er bra gutter, altså. Det er stødig. Det der er jo deler som er spesifikt for hver bilmodell. Så de bare, vi må lage en egen. Så de har borret opp nye hull. De hadde vært på den lokale markedet og kjøpt en kløtsj der. Den passet jo så klart ikke på vår bil, og det visste jo dem også. Men de har plukket av deler fra den kløtsjen og satt sammen med deler fra vår ødelagte kløtsj. Og på et eller annet spesielt mystisk vis har de fått det til å virke. Hvordan de får det til, og hvor de tar det fra, det skjønner ikke jeg. Ja, det er godt. Tusen hjertelig takk. Vi har 80 oktan som vi får kjøpt og fylt på, og motoren vår er blitt kjempeglad i 80 oktan. Men vi har en skvett 95 på kanna, så vi blander opp det litt da, så det blir litt likere å ha med her. Så ser vi hva det blir. Bilen sliter også. 4006, og vi stiger! Det kan ikke være mange hester igjen på startbilen også. Det er ikke også, det er slitt og fryktelig. Og vi er oppe! 4006! 4006! Første punktering da. Oi, det var som at jeg stokker rett ut der, tror jeg. Kamera skal jo slå om på. Rundt halve jorden. På tide, det får hvile seg litt.